Ok. Da er det koronatider. Og jeg skal på butikken for å kjøpe brus. For det er fredag. Og det er veldig viktig. Så jeg kledde meg for the occasion. For begivenheten. Nå skal vi gå og kjøpe cola og Fanta. Ok, så jeg har hørt at viruset kan mutere. Så tilfelle noen blir til zombier, så har vi med meg balltre. Hun smilte, skikkelig sånn her, skjønner hva dere driver med, ass. Ja. Man ser jo, det er ikke sant at man ikke ser det kameraet her, for å si det sånn. Det er litt lett å se. Men det er jo flere folk uten en pleier til vanlig. Så ikke gå ut, med mindre det er noen veldig viktige tilfeller. I dag så er det viktig med cola og Fanta. Mange liker ikke cola, så vi har Fanta også. Og vi er tomme på cola. Så... Hei, hei! Du gikk andre på. Ja, ikke sant? Hei! Lykke til. Yeah, I get a lot of checks and yeah, I have a lot of checks. Vi går til Storbritannia. Ok. Nei, ikke legg den der. Her har vi cola. Det er Fanta. Jeg har tatt cola her. Cola er ikke samme som Fanta. Det er Fanta, Fanta, Fanta. Kanskje du kan ta en av dem? Ja. Da går vi betaler. Ja, da går det. Du tar andre veier, andre veier. Litt sånn ansiktsuttrykk sånn her. Jeg tror ikke vi skal det. Å nei. Å ja. Man ser ikke ansiktet ut da. Nei, men varme. Ok, ok. Vent, fuck. Har jeg glemt kortet? Shit. Har jeg klart å miste kortet? Har jeg risikert livet for å komme hit, og så har jeg mistet mamma sitt kort? Hvor er det kartet? Hørte dere det? Streng østrisk stemme. Shit. Det er da du vet det er seriøst. Speak that Bay Area tongue. Talk about whiskey bottles. La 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 la. La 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 la. La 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 la. Talk about skinny models. La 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 la. La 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 la. Talk about groupie chicks. La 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 la. La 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 la. Talk about Lucy Trip. Folkens, visste dere at ordet korona faktisk kommer fra
koronaen den yttre delen av sola. Uansett, jeg håper at dette gjorde dere litt underholdt i koronatidenes kjedsomhet og all karantineskitten. Så ses vi i neste video. Abonner hvis du har korona, og så ses vi i neste koronavideoen. Like. Videoen. Ha det.